I Norge er vi heldige som har et sterkt strømnett. Det leverer all den energien vi trenger, når vi trenger den. Men på veien mot et fornybart og fullelektrisk samfunn får vi behov for å overføre enda mer strøm til bygd og by enn i dag. Vi fyrer ikke lenger med olje, og vi bytter ut diesel- og bensinbilen med elbil. Dessuten bruker vi stadig mer strøm samtidig, om morgenen og om ettermiddagen. Denne strømmen må leveres uten at vi overbelaster strømnettet. Vi kan enten bruke milliarder av kroner på å forsterke nettet, eller vi kan være smarte og flytte litt på noe av forbruket. Middagen må fortsatt lages, og huset må fortsatt være godt og varmt. Men kanskje kan vi utsette ladingen av elbilen, eller koble ut varmtvannsberederen et par timer om ettermiddagen når vaskemaskin og tørketrommel går. Det kan ny teknologi hjelpe oss med. Klarer vi å flytte litt av forbruket bort fra rushtiden i strømnettet, blir det billigere for deg og meg. Det er dyrt å bygge motorvei bare for å ta unna et par timer med rushtrafikk. Det samme gjelder for strømnettet. Vi trenger ikke en firefelt strømvei helt til døra, når vi i stedet kan fordele trafikken litt bedre med ny teknologi og smartere strømbruk. Alle skal få nok strøm når de trenger den, også i framtida. Med nye løsninger og smartere strømbruk vil vi kunne holde kostnadene nede. Det er bra for alle.